Hjertelig velkommen til Bylunsj. Bylunsj Statens vegvesens nye serie med digitale faglunsjer om bærekraftig mobilitet, eller bærekraftig bevegelsesfrihet, hvis dere vil, eller miljøvennlig transport, eller grønn mobilitet. Vi kan bruke mange forskjellige fjonge og finfine begreper her, og det er all mulig grunn til. Jeg heter Torstein Bremset og jobber i Statens vegvesen, transport og samfunn. Dagens tema er altså Oslos helt nye gatenormal. Etter en høringsrunde så er gatenormalen nå justert, og den har blitt gjeldende. Og så er vi så heldige at vi har fått mobilitetsdirektør Rune Jøs til å fortelle oss om hvordan Oslo nå innføre helt nye prinsipper for gateplanlegging. Men før vi får høre om det, så skal vi snakke litt om dere. Dere som ser på. For det er jo dere som er det aller viktigste her i dag. Unnskyld, Rune. Og så skal dere få her en oppskrift om hvordan dere kan bli aktive deltakere på denne bylunsjen. Så da er oppskriften superenkel. Dere kan bruke mobiltelefon, det er det aller enkleste. Nå skal jeg gjøre det samme, sånn at jeg ikke går for fort fram. Dere tar opp den nettleseren dere bruker. I mitt tilfelle er det Chrome, og mange andre ser det kanskje Safari. Og så skriver dere inn i adressefeltet slido.com. Og da kommer dere raskt inn, og så midt på den siden så står det enter code here, og det er bylunsj, rett og slett. Når dere trykker den grønne pila, da er dere inne. I dag, før vi begynner med at dere kan stille spørsmål, så har vi lyst til å ta en liten poll. Hvem er du? Hvem er dere som ser på? Og da er jo det første bildet dere får opp, så da vil vi be dere om å trykke på det som passer best. Og her får vi opp bildet. Vi har gjort dette en gang før. Vi gjorde det på den første bylunsjen vi hadde i ny versjon, den 3. november. Da var det 49% som jobbet i Statens vegvesen. I dag ser bildet litt annerledes. Det er de fleste så langt jobber i en kommune. Jeg tror vi holder litt til, og så ser jeg litt hvordan dette utvikler seg. Når du trykker hva som passer best, så er det en liten forsinkelse på 5-6 sekunder til at vi får det opp her på skjermen, og du også på din skjerm. Skal vi holde litt til? Ja. Interessant at det er så mange i konsulentselskap også. Men det er forbausende få i Statens vegvesen, faktisk. Men det er også veldig hyggelig at vi når så langt ut utover etaten også, da. Og det er en god del engasjerte innbyggere, men ikke så mange fra utdanning og forskning, det er det ikke. Ok, dette var interessant. Tusen takk for det. Og så er det spørsmål og svar. Øverst på siden, hvis dere trykker Q&A, eller spørsmål står det kanskje nå, så kan dere allerede nå begynne å skrive dere spørsmål. Og så vil jeg anmode dere om at flest mulig av dere oppgir navn, og gjerne også arbeidsplass. At du skriver fornavn, etternavn, og så komma for eksempel, og arbeidsplass. Så blir dette spørsmålsrunden som vi skal bruke mye tid på, så blir den enda mer nyttig for flere av oss. Når du skriver inn ditt navn, så kan du enten gjøre det i den fanen helt oppe til høyre, eller du kan gjøre det når du begynner å skrive inn spørsmålet, så får du inn det som et valg under teksten, under ditt spørsmål. I tillegg til å stille spørsmål, så kan du også stemme fram de spørsmålene som du er mest interessert i å få svar på. Så da er det tommel opp. Og når vi i den
spørsmål- og svarrunden. Etter presentasjonen skal svare på spørsmål, så starter vi på toppen med dem som har fått flest tommel opp, og så går vi nedover så langt som vi kommer. Vi kan allerede nå si at vi kommer nok til å, selv om vi vinker farvel til noen av dere, sikkert klokka 12, men vi kommer til å fortsette å svare på en del spørsmål også etter klokka 12, for dere som har tid og anledning til det. Ok. Da er vi klare for dagens presentasjon. Den er ved Rune Jøs. Rune er mobilitetsdirektør for mobilitetsdivisjonen i Bymiljøetaten. Tidligere så var han sykkeldirektør i sykkelprosjektet, det som var den midlertidige etaten som det borgerlige byrådet den gangen opprettet i 2010. Det var en midlertidig etat for større handlekraft og gjennomføringsevne på sykkel- og gangeområdet. Før det igjen så var han generalsekretær i Syklistenes Landsforening, og før det jobbet han en god del år i, her i Vegdirektoratet på Brynseng. Mest med kollektiv. Og du er opprinnelig utdannet sivilingeniør fra NTNU, eller heter det NTH den gangen? Er du såpass gammel at det heter det? Med stolthet så kan jeg si ja, det heter NTH. Ah, ja, ja. Ja. Jeg har ikke hørt om NTNU. Jeg vet ikke hva det er for noen gang. Nei. Men det er ganske bra det, tror jeg. Ja, jeg tror det. Ja, ja, yes. Vær så god. Tusen takk, Torstein. Tusen takk for invitasjonen og for å få komme hit og prate om, om noe som jeg synes er kjempespennende. Så jeg skal først bare forklare litt om, om bakgrunnen for at vi har nye prinsipper. Og så skal jeg gå gjennom litt av hva som er endringer som vi har gjort, gjort denne gangen her. Og så vil jeg avslutte med noen eksempler. Og så til slutt så svarer jeg på spørsmål. Og jeg kan jo allerede si nå at Bymiljøetaten har ikke sendt sin største ekspert på gatenormaler hit i dag. Så jeg håper dere er veldig snille med spørsmålene og når dere stemmer. Men det som er bakgrunnen for de nye føringene som vi nå har for utforming av kommunale gater i Oslo, det er jo rett og slett at det har vært ganske store endringer i rammebetingelsene og forventningene på oss som veieier og veiforvalter i Oslo. Bymiljøetaten forvalter 1280 kilometer med gate. Det er ganske mye gate. Og utformingen av gatene er ikke kun knyttet til tekniske ting. Det er også viktig at man ivaretar mer overordnede ting og føringer. Jeg vil nevne et eksempel er jo blant annet at Oslo kommune har vedtatt en ganske ambisiøs klima- og energistrategi, som har direkte konsekvenser for mobilitet. Bystyret har også vedtatt en offensiv handlingsplan for overvann, og bystyret har også vedtatt plan for sykkelveinettet i Oslo. Så det her er så mye, mye mer enn bare det at vi reviderer en teknisk standard og noen normaler utenfor geometri, men også at det er store endringer i rammebetingelsene rundt oss. Og det vil det alltid være, slik at våre retningslinjer og prinsipper vil jo være levende og alltid i utvikling, i takt med hvordan omgivelsene rundt oss endrer. Også en annen ting som også er utrolig viktig, og som i hvert fall dere som jobber med vei og gate er klar over, det er jo at det er stadig større behov for klimatilpassning i de løsningene vi anvender. Og det merker vi særlig nå i Oslo, fordi en mye, mye større del av arealene i Oslo er nå bygd ned. Det er enten bolig eller arealformål, eller grov, harde flater, som gjør at for eksempel ekstremnedbør blir mer krevende å håndtere, i tillegg til at det blir også mer ekstrem nedbør. På bildet på høyre side er Maridalsveien i Oslo. Det er 20-bussen som kjører, og der ser dere to syklister som forserer vannmassen. Og de får jo en veldig fin start på dagen, da, for de får jo både mosjon, og så får de vasket syklene sine, og kanskje også litt av klærne sine. Men det her er krevende ting som vi må håndtere. Og på venstre side så har vi plutselig begynt å få, det er et bilde fra Sleppe Grelsgat i Grünerløkka. Plutselig så dukker opp synkehull i byen vår. Det her har vi aldri hatt før. Vi har vedtatt nye klimamål for Oslo, og bystyret har vedtatt disse målene her. Og det som er viktig her, jeg skal ikke gå gjennom alle punktene her, men det er jo at mange av de punktene som er knyttet til klima og energi har jo en konsekvens på mobilitet. Og det første kullpunktet her er en klar føring fra bystyret om at gange, sykkel og kollektivtrafikk skal være førstevalgen for reiser i Oslo. Og så er det også et mål om at biltrafikken skal reduseres. Og det er jo ting vi er nødt til å
se nærmere på og også implementere når vi utformer nye prinsipper for gateutforming. Og det den måten vi har løst det nå i de prinsippene vi nå har, er at vi har for å ivareta klima og klimamålene som treffer mobilitet, er jo å lage en grønn trafikantpyramide. Og nå vil vel sikkert de skarpeste knivene der ute se at det der er ingen pyramide, det er en opp-ned-pyramide, men hele poenget her er jo at vi skal prioritere de gående syklene først, så kollektivtrafikk, så næringstransport, og så til slutt personbiltrafikk. Og her, på en måte her har man jo snudd veldig mye av prioriteringsrekkefølgen i forhold til det man har gjort før. Dette her er jo ikke nytt, men det er veldig tydelig mål i klima- og energistrategien vedtatt av bystyret. Og det fører også videre til at det her må jo få en konsekvens i hvordan vi vurderer infrastrukturen vår. Jeg nevnte innledningsvis at vi har 1280 kilometer med gate i Oslo. Og det vi sier nå er at alle kommunale gater og veier i Oslo skal nå planlegges som gater. Og det betyr at nesten alt det vi har av infrastruktur knyttet til vei ligger i byggesonen. Så heretter så vil mesteparten av altså veiene vi har utformes mer som gater. Og vi har et unntak med veier som da ligger i marka. De vil da håndteres som veier gjennom de føringene som ligger i Vegvesenets håndbok 100. Men bare et eksempel, da, det er for eksempel A1. Det er jo en gate med høy bykvalitet, som for eksempelvis Karl Johan. Her er det ingen separat tilrettelegging. Her er det en blanding av myke trafikanter. A2 er sånn type, for de av dere som kanskje kjenner Oslo litt, det er sånn type strøksgate som Markveien, som er veldig dominert av myke trafikanter, men hvor du har separasjon. Du har fortau på begge sider, og du har et sykkelfelt for motstrømsykling. A3, et godt eksempel på A3 er jo Bogstadveien, alle kjenner Bogstadveien. Her har du jo en separasjon igjen med fotgjengere, og så har du også en kollektivprioritering ved at trikken går der. Og en sånn måte å nærme seg gatene våre på blir viktigere når vi skal prioritere de ulike trafikantgruppene. Jeg kan jo også si at B3 her, et godt eksempel på B3, er jo på en måte de mest krevende gatene vi har, med høy trafikal kompleksitet, som også skal ha ganske høy bykvalitet. Og et godt eksempel på det er jo Ring 2. Og Ring 2 har jo separat fortau, altså separat sykkelanlegg, og egne, altså separat kollektivanlegg i form av kollektivfelt, og egne kjørefelt, hvor man faktisk har tatt separasjonen helt ut. Men dette er en viktig sånn overordnet prinsipp, som har en forankring da i klima- og energistrategien som er vedtatt i bystyret. Og her er jo Ring 2 som jeg nevnte. Det er et utrolig godt eksempel på de prinsippene vi legger til grunn i Oslo nå, og også en utrolig bra illustrasjon på hvordan en gate utvikler seg over tid. Jeg jobbet i Vegdirektoratet fra 2000 til 2007, og vi fikk et oppdrag, Statens vegvesen, om å øke framkommeligheten for buss og trikk i Oslo. Og Ring 2 var på det tidspunktet en veldig vanskelig punkt, eller strekning faktisk, mellom Skøyen og Carl Berner, ganske lang strekning, for 20-bussen som er en av de viktigste bussrutene vi har i byen. På det tidspunktet så besto Ring 2 av 4 kjørefelt og 2 fortau. I løpet av tiden fra 2005 så er Ring 2 utviklet seg fra egentlig en veldig bildominert gate med dårlig opplevde forhold for fotgjengere og myke trafikanter, til en gate med høy kvalitet for de som sykler, i hvert fall på deler av strekningen, høy kvalitet for de som går, høy kvalitet på kollektivinfrastrukturen, vi har gode holdeplassløsninger og egne kollektivfelt. Det er et eksempel på hvordan man over tid anvender de gjeldende prinsippene og bygger om den eksisterende infrastrukturen vi har. Og denne holdeplassløsningen her er jo ikke ny. Den har jo vært i Statens vegvesens sykkelhåndbok en del år, men her er den implementert i full skala. Og så er det også det aller viktigste, det er at vi sikrer kvalitet for de gående. Og der har vi jo et minimumskrav. Det er jo at det skal være minimum 2 meter for gående. Her er det også viktig å få med seg at det er ikke bare breddekravene som er viktige, men også den fysiske og kvalitetsmessige gjennomføringen av anlegget for gående, spesielt i forhold til universell utforming, med bruk av taktil merking og sånne type ting, for å ivareta at anleggene våre, at fortauene våre, kan brukes av alle.
Og så er det sånn at jeg pleier ofte å si, jeg har holdt mange foredrag og innlegg om sykkel og sykkelplanlegging. Torstein nevnte jo at jeg har jo en fortid som, en skummel fortid faktisk, som sykkeldirektør i sykkelprosjektet, og enda mer skummelere var jo at jeg hadde en fortid i Syklistenes Landsforening. Det aller skummeleste er jo den fortiden jeg har fra Vegvesenet. Men jeg har alltid sagt at gjør det enkelt. Og det dette diagrammet viser, jeg forventer ikke at dere skal klare å se det på skjermen deres, men her har vi klart å gjøre noe veldig enkelt, noe kjempevanskelig. Jeg bare tuller. Det dette viser er at sykkelplanlegging er et fag, og at det er ulike elementer som må vektlegges inn når man skal velge løsning. Det kan være, er det toveistrafikk, er det enveistrafikk, hva er ÅDT-en, hvor høy tungbiltrafikk er det, går det rutebuss her, stigning, sånn type ting. Og utifra det så kommer vi da ut med et vell av aktuelle løsninger tilpasset de ulike situasjonene. Og det er et eksempel på hvordan vi også har jobbet for mange andre temaer i de nye retningslinjene vi har da, for hvordan vi skal utforme gatene våre. Vi har metodisk tilnærming for hvordan vi skal avgjøre ulike typer løsninger, basert på en del kvalitative inngangsparametre. Og den mest kjente sykkelløsningen, som sikkert liksom alle blar opp og sier, haha, det her er noe nytt nå, det er jo den løsningen her som da er en av de 6 standardløsningene som er da i Oslo nå. Det er jo det vi kaller for opphøyd sykkelfelt. Det er en løsning hvor sykkelfeltet er fysisk skilt med kantstein fra kjørebane, og også fysisk skilt med kantstein fra fortau, og har minimum bredde på 2,2 meter. Og på høyre side er et bilde fra Åkerbergveien, det er det samme dagen som det anlegget åpnet. Det som er utrolig fascinerende her, og utrolig gøy, det er jo at det her er et samarbeid med Statens vegvesen på å teste ut en ny løsning. Her er Vegdirektoratet med oss og evaluerer denne løsningen her. Og evalueringen kom faktisk for noen uker siden og var veldig positiv for den type anlegg. Og jeg tenker sånn type samarbeid mellom i dette tilfellet her, Oslo kommune ved Bymiljøetaten og Statens vegvesen, er utrolig verdifullt for oss. For det gir mulighet for oss å teste ut nye løsninger i samarbeid med Statens vegvesen, slik at på et eller annet tidspunkt så kan dette være en normgivende løsning for hele landet. Men nå er i hvert fall dette er en av flere aktuelle løsninger når vi skal anlegge ny sykkelinfrastruktur i Oslo. Så jeg heier på et sterkt og faglig godt Statens vegvesen som vi kan jobbe sammen med. For det vi kan tilby i Oslo er et testbed for ulike typer løsninger. Det gjelder ikke bare sykkel, det gjelder trafikksikkerhet, belysning, overvann. Vi har et vell av temaer. Nå regner jeg med at det er en del konsulenter der som sitter og skriver så det freser her og ser masse nye oppdrag på gang, men vi kommer tilbake til det. Overvann er den store vinneren i den nye gatenormalen vår. Det er det tema som har kommet mest inn og fått mest omtale. Og det er egentlig fordi at det har kommet veldig brått på behovet for klimatilpassning og det med overvann, men også fordi at vi har savnet en del av dette her i de normalene og håndbøkene vi har hatt. Og vi har veldig mange skallkrav. De av dere som kjenner veinormalspråket her er at skall er et absolutt krav som du må søke Bymiljøetaten om fravik for å, hvis du ikke skal overholde det. Men det er fordi at overvann blir bare viktigere og viktigere og viktigere. Og jeg skal ikke gå gjennom alle disse skallkravene her, men det her er et tema som har blitt veldig viktig denne gangen her, og det vil sannsynligvis bli viktigere etter hvert som vi tester ut nye løsninger. Og vi har en omfattende verktøykasse for overvannshåndtering. Vi har prøvd ut en del løsninger. Vi prøver mange forskjellige løsninger, og slik at vi har en veldig bred verktøykasse. Og er jo veldig interessert i å samarbeide med andre kommuner som har tilsvarende utfordringer som oss med overvann. Det som jeg også vil si, og som jeg synes er kjempegøy, og det vil dere se for de av dere som kjenner Oslo, vi har en fin strøksgate på Grünerløkka som heter Torvald Meyers gate, som er relativt nybygd. Der vil dere se en del ulike overvannsløsninger som faktisk, altså hvor vi tar overvann fra å være en sånn teknisk ting hvor vi skal løse et problem på en best mulig teknisk måte. Der har vi integrert overvannshåndteringen, de ulike fasene av overvannshåndtering, både avrenning av overvann, avrenning fra bygninger, og også det med å ha mindre overvannsbasseng, som en del av byrommet, som en del av byromskvaliteten. Og plutselig har du levende vann inn i tidligere byrom, som har vært harde flater, slik at det her er også en verdi som vi kan utvikle, slik at vi kan gi byrommene våre en større kvalitet. Og har byrommene våre større kvalitet, så vil folk gå og sykle der mer, og synes at det er fint. Så er det også belysning. Belysning er jo også ofte sånn undervurdert tema.
Jeg håper det sitter noen sånne belysningsnerder der ute. Jeg skal ikke kalle dere nerder. Entusiaster, fordi at belysning treffer så mange av de samfunnsmålene vi har i det oppdraget. Belysning har noe med trafikksikkerhet, det har noe med framkommelighet, det har noe med opplevelse av trygghet, det har noe med kriminalitetsforebygging. Det er så mye, og vi har 60 000 lyspunkter i Oslo på, altså langs den kommunale infrastrukturen, slik at vi har også løftet dette her som tema og stiller stadig strengere krav, skalkrav, til både utforming og bruk av belysning. For at mange fordeler med belysning, men belysning har jo også noen sider ved seg som kan være knyttet til lysforurensning og sånne type ting. Så her dette er et tema som er kjempeviktig, og som vi har utviklet i mye, mye større grad og samlet da i denne nye gatenormalen vår. Et utrolig spennende tema. Og så avslutningsvis så er det sånn at vi har en oppbygning i den nye gatenormalen vår, hvor vi etter at vi har gått gjennom ulike temaer, vi har mange, mange temaer i den nye gatenormalen vår. Jeg har bare vært innan noen av de. Det jeg kan nevne er jo at en viktig ting også i denne gatenormalen er å begynne å snakke om funksjonalitet i byen. Hvordan drifter vi denne byen her etter at vi er ferdig å bygge denne gata? Hvor skal snøen ligge når det snør? Hvor skal renovasjonsbilen stå når den skal tømme de søppelkassene der borte? Hvordan klarer vi å betjene dette området? Hvor er HC-parkering? Altså, det er utrolig viktig at sånne type ting også kommer inn i de prinsippene vi har for gateutforming. Derfor har vi en verktøykasse hvor vi leker oss med hvordan vi kan disponere ulike tversnitt. Og dette er et drømmetversnitt. Her kan vi liksom boltre oss med 18 meter, og ja, vi kan ha brede fortau, og vi kan ha brede opphøyde sykkelfelt, og ja, vi kan ha litt overvann og litt vegetasjon. Og det er jo kjempefint. Men vi har jo også mye mye trangere snitt, hvor vi også har ulike forslag til hvordan man kan utforme dette her. Og det som er så fint med akkurat det snittet der, er jo det viser jo vegetasjon, og vegetasjon er også et tema som er integrert ganske tungt inn i denne gatenormalen. Vegetasjon og bruk av bytre er jo veldig viktig i overvannshåndteringen og henger sammen med det. Og så på høyre side så er det noe som heter normark. Vi har på utvalgte områder, gjerne tekniske områder, sånn type utforming av gangfelt, utforming av bussholdeplass, utforming av signalprioritering, sånn type ting, så har vi det vi kaller for normark, og normarken er en standardisert løsning. Fartsom på eksempel på et normark, hvor man egentlig sier at dette her er løsningen i en sjablong, sånn skal vi gjøre det. Og her har jeg valgt ut et normark som er plassering av kumlokk. Det skal man ikke kimse av. Plassering av kumlokk, det er alvorlig greier det. For det skal ikke plasseres i gangfeltet, det skal ikke plasseres i den taktile zonen, det skal i hvert fall ikke plasseres på fortauet, og ikke i sykkelfelt. Så der ser vi at et så lite element har mange konsekvenser hvis man ikke tenker på det. Og som dere vil se, de av dere med godt syn, de av dere som har vært spekksaver, vil jo se at skal man fravike fra disse kravene her, så krever bymiljøetaten at man faktisk søker om fravik. Så et lite kumlokk kan velte et stort lass. Og det er også viktig i denne gatenormalen her, at vi tar erfaringer fra alt det vi har gjort frem til nå. Vi vet at kumlokk har hatt en... Vi har ikke vært oppmerksom på de konsekvensene feilplassering kan ha. Så det var det jeg hadde tenkt å si i denne omgang. Og sånn som jeg innledet med, jeg er kanskje den i bymiljøetaten som kan minst om dette her. Så jeg er jo, og jeg gleder meg til å svare på spørsmålene deres. Så tusen takk for meg foreløpig. Tusen takk, Rune, for en veldig flott presentasjon. Og da er tida kommet for spørsmål og forhåpentligvis også svar. Ja, ja, ja. Ja, tida vil vise. Ja, vi har fått inn en god del spørsmål allerede, men det er fortsatt åpent å komme med spørsmål nå, naturligvis. Så her kommer kortversjonen av hvordan dere gjør det. Dere bruker mobiltelefon, for eksempel, og så tar dere opp nettleseren, og så skriver dere inn slido.com i adressefeltet, og så får dere spørsmål om en kode. Kan vi få det opp igjen? Ja. Der ja, der er vi. Og da kan dere stille spørsmål, og dere kan også stemme på de spørsmålene som dere mest nysgjerrig på å få svar på. Ok, da fyrer vi løs. Det første spørsmålet, det kommer om de nye sykkelene. Rutevisningsskiltene. Ja. I Oslo har man byttet ut en kilometer med 10 på sykkelskilt. Hvorfor valgte dere ikke begge? Det var et utrolig godt spørsmål. Det her, det dere ser, den nære skiltingen rundt om byen, er jo noe vi prøver ut. Så det er jo ikke sikkert at alt er skrevet i sten, men vi har bare valgt noe, rett og slett bare for å komme i gang.
Og det her var en, det her er tiltak vi faktisk valgte å forsere på grunn av koronasituasjonen, at vi faktisk ønsket å begynne å skilte opp rutene som en del av et ekstraordinært tiltak i koronasituasjonen. Men jeg kan videreformidle kontakt til våre utrolig flinke folk på dette området her. Kristine i Sveko sier at de ikke hører, vi hører deg ikke, men hører du oss nå, Kristine? Jeg tror kanskje det. Beklager det, altså. Men oss er det i orden. Og så kommer neste spørsmål fra en som heter Torstein Bremset, ser jeg. Jeg hadde jo veldig lyst til å stille deg spørsmålet her, men jeg fant ut at jeg fikk stille meg i køa, og så fikk jeg se liksom, om du fikk noe tommel opp, og det har du gjort. Er dette en gatenormal som passer best i store byer, eller er dette prinsipper som også kan brukes i mindre byer og tettsteder? Altså, det er et veldig godt spørsmål, fordi at svaret på spørsmålet er jo egentlig hele grunnen til at vi har valgt å supplere Statens vegvesen normaler og håndbøker. Vi forholder oss, når vi driver med gateutforming i Oslo, til veldig mange statlige håndbøker og normaler. Det er ikke bare 100, det er et vel av håndbøker og normaler. Så det egentlig vår gatenormal gjør, er egentlig samle alle de. Og så kan det godt hende at det er noen fravik på enkelte punkter, men i stort sett så er vi jo innenfor det som er de statlige kravene. Og så er det sånn, det her er en tilpassning til Oslos forhold, men det er veldig mange løsninger her, for at spennende som jeg viste blant annet på sykkel da, der kan det jo være at mange kommuner kan faktisk finne at dette her, for eksempel på opphøyt sykkelfelt, kriteriene der er jo faktisk knyttet til ÅDT. Altså er ÅDT-en over 2000? Er fartsgrensen over 40? Da skal det være opphøyt sykkelfelt. Og det er jo, det mener jeg, det er jo universelt for andre byer. Og det tror jeg også er en del av de andre løsningene her, og jeg tenker også særlig overvann. Overvann er en veldig god verktøykasse som man kan teste ut. For at det som er utrolig gøy er jo at mange av løsningene er jo ikke normert. De er jo ikke prøvd ut engang, men vi på en måte bare ser at dette kan være en god idé. Og det at folk også kan prøve, altså byer, andre byer, kommuner og Statens vegvesen kan prøve disse løsningene er jo kjempebra. Det gir oss nødvendige erfaringer, og sånn som jeg sa, vi kommer til å revidere våre prinsipper egentlig løpende etter hvert som ting endrer seg. Ja. Tusen takk. Neste spørsmål kommer fra Geir Barts Johansen i Bergen kommune. Har dere krav om å unngå unødvendig belysning av bygg? Gatelys på soverom har betydning for søvnkvalitet hos byboere. Mer aktuelt med LED-pærer, lysfarge og styrke, sånn som det har blitt nå etter hvert. Ja. Da var du en belysningsentusiast der ute, og det er jeg veldig glad for. Vi har i tillegg til den gatenormalen vi har, så har vi en egen veileder, normgivende veileder for bruk av gatelys i Oslo. Og vi har 60 000 lyspunkter, og vi har lang erfaring med å bruke lys i ulike sammenhenger. Så i den så ligger det også føringer på bruk av lys i forhold til altså det vi kaller for unødvendig eller skjemmende lys. Da. Det vil si at vi blant annet ikke skal lyssette oppover for å da kunne gjøre at folk får da det er jo forurensning vi egentlig snakker om. Så jeg vil egentlig bare anbefale om å bare gå inn på Bymiljøetatens nettsider, eller også på Oslo kommune, søke opp Bymiljøetaten, så kan man finne opp den tekniske veilederen vi har. Og i tillegg så har vi en egen handlingsplan med normgivende løsninger for bykjernen vår, altså indre by, som har en del historiske kvaliteter som vi prøver å ivareta ved bruk av belysning. Neste spørsmål kommer fra Sjur i Tromsø kommune. Og han spør om dette med opphøyd sykkelfelt i snørike kommuner, som Tromsø for eksempel. Hvordan er det med kantsten mellom sykkelfelt og fortau? Gir det issvuller når brøyteskjæret ikke kan gå over begge felt? Det er et veldig bra spørsmål. Det som er erfaringen vår foreløpig er jo at du må tilpasse materiellet slik at du ikke da har for bredt skjær. Det vil si at man må ha mindre kjøretøyer. Eventuelt at du må kjøre på kant av kjørebanen og legge skjæret slik at det tar sykkelfeltet. Men det som jeg vil bare tilføye er at det her er en ny løsning, og
Det her er en løsning som er prøvd ut i andre land, og kanskje den største utfordringen vi har er med vinterdrift. Men hvis man tilpasser driftsmateriellet til den infrastrukturen man har, for det har vi allerede i dag. Vi har jo da allerede i dag materiell som på en måte har den bredden som kan drifte disse sykkelanleggene. Men husk at vi har satt som en minimumsbredde på denne løsningen på 2,2. Det kan vi håndtere med vanlig driftsmateriell. Ok, da nærmer vi oss klokka 12, og det var jo det egentlige tidspunktet som vi satt som ramme for denne bylunchen. Men vi kan fortsette også etter klokka 12. Det er kanskje noen av dere som har et så rikt og spennende liv, at dere har andre ting dere skal gjøre nå, at dere må forlate oss. Men for alle dere andre så fortsetter vi. Men for dere som forlater oss nå, så vil jeg minne om at det kommer nye bylunchere. Neste bylunch hadde vi tenkt om en uke, om statens nye forslag til regulering, og ny og strengere regulering av elsparkesykler og annen mikromobilitet, eller små elektriske kjøretøy, som det heter på jusspråket. Men vi har i dag fått høre at det er små forsinkelser i departementet, så at vi må utsette den lunsjen til 15. desember. Så det kommer vi tilbake til. Takk til dere som forlater oss nå, som har fulgt oss så langt. Og så er det bonusmateriale. Vi fortsetter med mer for dere som har tid og anledning til det. Og da er det nytt spørsmål faktisk fra denne, ikke hun Kristine Sveko, nei. Det er det. Hvor er det blitt av krav til horisontal og vertikal kurvatur? Det var jo innledningsvis, så viste jeg jo det at vi ønsker å planlegge stadig flere av, altså utvikle gatene våre mer i tråd med at det er gater. Og de har en helt annen type krav til både horisontal og vertikal kurvatur. Men i bunn så følger vi jo de normalkravene som ligger i hendene under, for eksempel i forhold til sikt. Det er også gater. Men når det gjelder kurvatur og både horisontal og vertikal, må vi tilpasse når vi er innenfor byggezonen, så må vi forholde oss egentlig til det i stor grad det terrenget vi har. Da. Og det er ikke før vi skal bygge nytt. At det i så fall er aktuelt. Og det er da mest aktuelt i de veiene vi har som ligger i marka, sånn type Maridalsveien, Sørkedalsveien, sånne type veier da. Men det er spørsmålstilleren, se jo poenget her, vi går jo bort fra å begynne å drive med veiplanlegging i by, til å drive med utvikling av gater, hvor andre ting er viktigere enn en linjeføring og klotoider for eksempel, som jeg brukte da jeg studerte på NTH. Og så har vi fått et spørsmål fra Karen Gunnleggsrud. Kan dere si noe om tosidig enveis versus ensidig toveis i byområder med boliger og målpunkt på begge sider av gate? Jeg skjønte ikke spørsmålet. Tosidig enveis versus ensidig. Er det sykkelfeltet vi snakker om antagelig? Ja. Men, nei, for da vi i Oslo så får du jo lov til å sykle mot enveiskjøring hvis minimumsbredden er mer enn 3,5. Og i tillegg, der hvor det er behov for det, så har vi også et sykkelfelt for motstrøms sykling. Men slik at du har jo muligheten til å sykle begge retninger, men jeg vet ikke om det var det spørsmålet egentlig var. Karen, kanskje du kan omformulere spørsmålet ditt, så kan vi komme tilbake til det litt senere. Ja, jeg er litt sånn treig i nøtta her, så beklager det. Neste spørsmål kommer fra Torstein Bremseth, og jeg lover at det er det siste i dag. I Oslo sitter jo MDG i byråd, og det er et rødgrønt flertall i bystyret. Så det er veldig lett å tenke at den nye gatenormalen handler veldig mye om det. Men kan du si noe om det? Har gatenormalen politisk støtte også i de andre partiene? Det er et veldig godt spørsmål. Jeg kan tenke meg at veldig mange tenker sånn. Oslo kommune laget sin første tilpasning til Statens vegvesens normaler allerede i 1978. Allerede i 78 så man behov for å ha en lokal tilpasning. Og den var egentlig drevet fram av arbeidet med Norsk Veiplan 2, altså hvor man faktisk begynte å jobbe mye mer med byer og tettsteder. Og etter det så har samferdselsetaten og bymiljøetaten regelmessig justert og endret den gatenormalen, da, eller vei- og gatenormalen som den en gang het, og gatenormalen som heter nå.
Det ligger delegert til bymiljøetaten som samferdsels- og veimyndighet i Oslo. Og så vil jeg også vise til den innledningen jeg hadde, hvor jeg viste de overordnede dokumentene, altså hvor altså rammene og forventningene knyttet til våre eiere, da, bystyret, har jo endret seg de siste årene, og bystyret har jo vedtatt en klimastrategi, bystyret har vedtatt plan for sykkelveinettet, bystyret har vedtatt handlingsplan for overvann, og det er jo da implementert av oss faglig i bymyndigheten i da denne gatenormalen. Så det er på en måte den politiske forankringen vi har. Og så er det jo opp til oss, utifra det faglige grunnlaget vi har, til å tilpasse det med innenfor det handlingsrommet vi har, innenfor det velde som er av statlige normaler og veiledere og retningslinjer. Neste spørsmål kommer fra Rikard Sanders. Han er sykkelsjef i Trondheim. Kryssene er gjerne der syklende opplever størst utrygghet. Kan du si kort hva dere foreslår her, og hvilke planer Oslo har for tryggere kryss? Først vil jeg si hei, Rikard. Lenge siden sist. Hyggelig å høre fra deg. Nå antar jeg, producer, at våre tittere ser det samme bildet som jeg ser på skjermen. Ja. Det der er kjempeinteressant, for det er Ring 2. Det er en av de mest trafikerte gatene vi har i Oslo. En trafikkåre, og det her er krysset. Et ganske komplisert kryss. Var et veldig komplisert kryss, og vi også vet at her sliter folk. Her synes folk det er kjempeubehagelig å sykle. Her tester vi ut en dansk løsning som er stor venstresving. Altså, her har vi bygget opp et sykkelfelt på begge sider, og for å kunne ta til venstre ned der, og ikke sykle mot Majorstua, men ned mot Sankthanshaugen og Adamstua, så måtte man jo før gjøre to valg. Man måtte enten legge seg ut fra det opphøyde sykkelfeltet som ble rampet ned, og legge seg faktisk ut i venstre kjørefelt, liten venstre sving. Alternativt at man kan sykle fram til gangfeltet, trykke på gangfeltknappen og gå over som en fotgjenger. Her har vi en ny løsning med et venteareal som gjør at vi tilrettelegger for en stor venstre sving for de som ønsker å ta den. Og her har vi egne signalanlegg som detekterer om folk står i disse venteboksene. Så det er en løsning som vi prøver ut her i Oslo, langs Ring 3, på flere av de mest kritiske kryssene vi har, rett og slett for å se hvordan funker dette her. Det gjør vi med Vegdirektoratet. Hvordan funker dette her? Klarer vi å detektere syklistene? Opplever de det bra? Vil flere ta stor venstre sving? Eller er det liten venstre sving? Så veldig bra spørsmål, og dette her er kanskje det mest konkrete vi jobber med, og kan kanskje overføres til andre byer, hvis dette her viser seg å være en god idé. Neste spørsmål er fra 16 tomler opp for Agnete i Dyrvik Arkitekter. Ved for eksempel fjerning av parkeringsplasser og innføring av sykkelfelt oppleves gatene mer oversiktlig. Mm. Og går på biltrafikk og rop. Jeg er ikke sikker på om jeg skjønner akkurat det. Håper du gjør det. Ja. Inneholder normen avbøtende tiltak? Det er et veldig godt spørsmål, Agnete, fordi vi vet jo sånn generelt at hvis du kjører en gate som er veldig åpen, så innbyr jo den til fart, da. Og særlig hvis det er en rettstrekning, og hvis det før da var parkerte biler på begge sider, så vil man jo kunne hevde at farten øker. Men det som er viktig å være klar over her, er at i den verktøykassa vi har for utvalg av sykkelløsninger, så er det sånn at i sånne type gater skal du ha opphøyd sykkelfelt. Det vil si, du erstatter ikke da de parkerte bilene med ingenting. Du erstatter det med en kantstein med en vis på 60-10 cm. Og det i seg selv vil jo være fartsdempende. Der hvor vi ønsker at farten skal være lavere enn 50, og det er stort sett hele byen, så supplerer vi stort sett alle tiltakene vi gjør med fartsdempende tiltak. Hvor vi går ut, gjør trafikkmålinger, er fartsgrensen over, eller kjører for mange over fartsgrensen, så har vi et arsenal av gode trafikksikkerhetstiltak. Jeg nevnte i innlegget mitt at sykkel blir ofte plukket fram som et innsatsområde, men vi jobber massivt med trafikksikkerhet. Vi har mye å lære bort om trafikksikkerhet, og vi jobber blant annet, jeg tror vi skal teste dette her ut. Dette her tror jeg er kjempehemmelig, jeg må ikke si det til noen, men utenfor en skole i Oslo, skal ikke si hvilken skole det er, kan være en skole på Grünerløkka, skal ikke si noe mer, så prøve ut det vi kaller for en smart fartsump, som da oppleves annerledes for busser, kontra bil. Det vil si bussene merker den ikke, mens bilene merker den. Så vi jobber mye med trafikksikkerhet i kombinasjon med sykkeltiltakene våre. Jeg skal ikke si noe om det. Altså. Nei. Jeg begynner å bli så gammel, så jeg har glemt alt. Ja.
Nytt spørsmål om belysning. Ja. Belysning er også forurensing. Hva gjør dere for å begrense mengden lys i Oslo? Det er et veldig bra spørsmål, og det er derfor også at belysning har fått så stor plass i gatenormalen vår, slik at det er et av de temaene som har mest skalkrav. Vi har veldig mye skalkrav, nettopp for å unngå at belysning oppleves som en ulempe. Belysning skal utfylle og supplere den infrastrukturen vi har for å sikre trygghet, opplevelse, trafikksikkerhet og framkommelighet. Og så må vi avveie da de ulempene også har, særlig med vegetasjon blant annet. Vi kan ikke ha lysarmatur som er nærmere enn 5 meter fra bytrær, rett og slett for å skjerme trærne. Så vi har veldig mange krav knyttet til bruk av belysning i byen vår, og det er også knyttet til hvor du er i byen også. Jeg nevnte at vi har en egen plan for indre by, nettopp for å ivareta også de historiske funksjonene som gatelys har hatt og har. Tar planen innover seg trygge parkeringsplasser for sykkel, og den anonyme spørsmålstilleren bruker jeg som eksempel at han har lyst til å kjøpe, eller han vil kjøpe seg en dyr elsykkel, men både sameie og på jobben har ikke trygg parkeringsplass. Jeg har to tilbakemeldinger der. En, kjøp deg elsykkel, det er kjempefint. Det er det smarteste du sikkert kanskje noen gang gjør. Det må ikke være dyr, men det avhenger av lommeboka di. Det andre er at gatenormalen vår inneholder nye dimensjoneringskrav. Altså, vi har tatt inn over oss at en sykkel ikke lenger er en sykkel. Det kan være en lastesykkel, det kan være en elektrisk sykkel, syklen kan være brede, lange, slik at vi har liksom endret hele måten å tenke dimensjonering på. Og så er det sånn at når det gjelder selve trygg sykkelparkering knyttet til der du bor, der er det jo helt åpenbart at det må jo være innelåst og ha adgangskontroll. Men det er på en måte ikke en løsning som vi normgir i gatenormalen. Men det vi gjør er at vi har anbefalinger om dimensjonering for at man kan få dimensjonert de arealene man setter av riktig, da. Dere i Oslo kommune, dere har gått for et sånn standard sykkelstativ som dere liksom ønsker å rulle ut mest mulig. Kan du si noe helt kort om det? Ja, det er jo et stativ som er, det er jo egentlig bare en bøyle, en ganske høy bøyle, som gjør at du kan egentlig låse hvilken som helst sykkel til den. Og den tar jo høyde for at sykler kan endre seg i fremtiden også. For eksempel da jeg gikk på skolen da, eller studerte på NTH, så hadde vi jo de der berømte forhjulknekkerne, hvor du så vidt fikk forhjul inni, og hver gang du kom ut fra forelesning så hadde du bøyd forhjul. Og slik at det er et kvantesprang det vi gjør med den der Sheffield Stand-løsningen, som gjør at du kommer inntil med ramma, med bakhjul, og kan få låst ordentlig. Kontra det bare å putte bakhjul eller forhjul i en liten bøyle. Og jeg skjønner jo det, for det at sykkelparken begynner jo å bli ganske, ganske fin da. Det kommer veldig mange brukssykler som fortjener en god, trygg og funksjonell sykkelparkering. Mm. Den type sykkelstativ blir jo ofte kalt tofotstativ eller omvendt U også. Mm. Mm. Og så har dere 1 meter avstand mellom etter det som er standard. Ja. Så lett å manøvrere inn og ut. Ja. I gatenormalen vår så har vi jo et eget kapittel med dimensjoneringsmål, og der har vi mye på sykkel. Har dere gode løsninger for å gi syklister forkjørsrett langs gang- og sykkelveier i kryss? Altså, det finnes jo mange gode løsninger. Nå er det jo sånn å si at myndigheten til å skilte, altså vikeplikkskilting, ligger jo faktisk hos Statens vegvesen. Så av ulike grunner så er det en løsning som er veldig lite brukt i Oslo kommune, men jeg vet at andre kommuner har erfaring med å skilte på en sånn måte at gang-sykkelvei har forkjørsrett over lengre strekninger. Men det er egentlig nesten et spørsmål som må rettes mot vegvesenet. Men når så er sagt, så vil jeg si at gang-sykkelvei er ingen normal standardløsning i Oslo. Den normale løsningen i Oslo, i gate-Oslo, vil jo være type sykkelfelt, opphøyd sykkelfelt, og også sykling i blandet trafikk, der hvor ÅDT-en og fartsgrensen er lav. Og da har vi endelig fått et svar fra Island også. Oi! Fra Hallbjørn, ja. Som jobber for IRCA Island. Har dere tenkt om at endre kjørebanebredde i gater fra 3,5 meter til for eksempel 3,25. Ja. Jeg blir så ivrig her. Sånn. Der. Ja, det ser bra ut. Ja, det har vi.
Det blir litt sånn teknisk for meg, så, men igjen, for kjørebredden varierer jo etter hvilken type gate du er i, altså den der gjennomgangen fra A1 til A3 og B1 til B3. Så i noen tversnitt så vil kjørefeltbredden være smalere. Sier normalen noe om hastighet? Altså, det er et veldig bra spørsmål, fordi at det illustrerer jo egentlig hva gatenormalen vår er. Det er jo en tilpasning til statlige normaler og veiledere og håndbøker som vi kan bruke til veiutforming. Når det gjelder akkurat fart og fartsgrense, så må vi følge fartsgrensekriteriene til Statens vegvesen. Så vi har ikke noen nye kriterier, vi bare bruker de aktivt inn i vår utforming. Men her forholder vi oss til de retningslinjene som forvaltes av Statens vegvesen. Spørsmålet fra Sara. Vi har vært litt inne på temaet allerede, men hvordan er det å drifte opphøyde sykkelfelt? Ja, altså nå har vi jo ikke så mange da. Og den vinteren vi hadde i fjor var jo snøfattig. Så da gikk det kjempebra. Så det er jo derfor også vi sier, som jeg sa i foredraget mitt også, at vi er jo testbed for nye løsninger, og vi må jo lære fortløpende. Men det vi vet, i hvert fall med opphøyd sykkelfelt PT, er jo at målgruppa vår, kundene våre, trafikantene, spesielt de myke, er jo kjempebegeistret. Og da tenker jeg at vi som veihaller må jo klare å håndtere det driftstekniske, både sommer som vinter. For å supplere litt, for det sykkelpilotprosjektet som direktoratet jobber med, ønsker å prøve ut det med drift. Så vi søker liksom et sted i landet der man kan teste ut hvordan opphøyde sykkelfelt, eller enhetsregulert sykkelvei, som vi oftest kaller det, hvordan det påvirker drift både vinter og ellers i året. Her kommer et spørsmål fra Nils Apeland. Han jobber inne i Apeland kommunikasjon, hvis jeg ikke tar feil. Merking av sykkelfelt i enveiskjørte gater med tillatt sykling i begge retninger. Hvorfor brukes ikke gul stripe? Åh, det er et kjempegodt spørsmål, hvor jeg ønsker at jeg hadde et kjempegodt svar. Og så er det sånn at oppmerkingshåndboka, det er vel N200 hjelp, bestemmer ikke vi over. Så her følger vi egentlig de statlige normalene. Men spørsmålet er egentlig veldig bra det også, for det henger litt sammen med det forrige spørsmålet også. Vi er jo underlagt ganske mange retningslinjer og føring fra Statens vegvesen, så at det vår gatenormal er jo å teste det handlingsrommet vi har. Men altså, hvis Torstein ringer fra Vegdirektoratet og sier at vi har noen ganske kule piloter vi har lyst til å teste på oppmerking, så er jeg med, altså. Ja. Ja. Okay, ja. Ja, ja, det er et veldig bra spørsmål. Har du telefonnummeret? Ja, du har det. Jeg får slette det. Spørsmål fra Magnil Sørbotten. Tverrgående renner på fortau og ujevnt underlag, for eksempel brosten, gjør det vanskelig for rullestolbrukere. Hvordan løser man dette i gatenormalen? Igjen er det et veldig bra spørsmål, for der har vi syndet veldig mye før. Du kommer på fortau, og så har du sånne svære megarenner. Vi har et eget normark. Dere husker det normarket jeg viste for Kumlokk? Disse tverrgående rennene er jo også en sånn type Kumlokk-tema, sånn ingen tenker egentlig ikke noe over det, og så plutselig er det 10.000 sånne på fortausnett i Oslo, som gjør det ganske ubehagelig. Og der har vi et normark som stiller krav til en helt annen utforming, blant annet i forhold til, jeg lurer på om det er maks dybde på midten, ja, på 2 centimeter, som skal gjøre det mye, mye bedre å bevege seg på fortauene med disse rennene. Men det er et veldig bra spørsmål, for det er de der detaljene som man ofte glemmer, og som til slutt blir beviset på om man har tatt dette på alvor. Så dette her håndterer vi i et normark. Men utfordringen er at vi har jo 10.000 av sånne i dag, så her må vi nesten ha et eget program for å bytte ut de som finnes. Det er veldig stor interesse for å stille spørsmål. Vi har fortsatt 32 spørsmål igjen på denne lista, men klokka er 17 minutter over 12. Skal vi holde på litt til? Har du? Vi kan holde på i 2 minutter til. 2 minutter? Ja. Ja. 3 da. 3, ja. Ok, 4 da. Ja, 4. 4 er veldig bra. Ja. Ok.
Da blir det 8 sekunder per spørsmål. Nei, ja. vi rekker ikke å svare på alle ja. Spørsmålene. Mm. Men vi fortsetter fra toppen. Mm. 9 tommler opp for dette spørsmålet. Jeg ser dere anbefaler bruk av V-profil i tverrfallet på gater. Mm. Har dere erfaring med bruk av det, med tanke på drift og vedlikehold? Igjen et utrolig bra spørsmål. Det er grunnen til at vi har tatt opp det med V-profil. Det er jo sånn. Det er jo fordi at deler av gatenettet vårt er jo flomveier. Og i en flomveisituasjon så er det profilet som er mest hensiktsmessig, så ikke vi ja, lemper overvann over til private eller til andre eller til vassdrag. Om hvilke erfaringer vi har driftsmessig, det er et veldig godt spørsmål. Dette er en ny tankegang i Oslo. Det med at gatene våre er liksom en del av et flomveinett, det er en ganske ny tanke. Så det her må jeg nesten komme tilbake til deg. Så det jeg vil foreslå er at du bare sender meg en e-post, og så kan jeg bare videreformidle deg til rett person. Men det er et veldig bra spørsmål. Men igjen, mange av de tingene vi prøver ut her nå er jo å prøve ut. Og da er det jo å prøve ut i fullskala og se hvordan det fungerer året rundt. Men i hvert fall, altså overvann og flomveier er bakgrunnen for det profilet. Her kommer et spørsmål som jeg tror veldig mange lurer på, egentlig. Mm. Hva gjør dere for å unngå at det oppstår hull i asfaltskjøt mellom rød og svart asfalt langs sykkelfelt? Mm. Det her er mitt spesialområde, fordi det jeg vet er at der hvor du har svart asfalt fra før, og freser ned 3-4 cm for å legge slitelaget med rød asfalt i sykkelfeltet, så kan du få det du viser til. Fordi du får asfalt som er lagt på forskjellig tidspunkt, og som har forskjellig levetid. Hvis du legger svart asfalt på hele bredden, og freser ned og legger rød, så blir det som regel, så får du ofte et bedre resultat. Så det har egentlig en måte man legger på. Og så tror jeg også det har noe med hvordan, når man legger på året, og hvordan man legger når man bruker kald asfalt, for eksempel. Og så er det sånn at det vi bruker i sykkelfeltene våre er jo der hvor du har et oljebasert produkt som er innslaget i eller bindemiddel i asfalten for kjørefelt, så bruker vi planteolje som gir det rødfargen i sykkelfeltene. Og da blir asfalten litt mer elastisk. Den er ikke kjøresterk, men den er mer elastisk og kanskje unngår de der sprekkene du viser til. Det er ikke palmeolje, det er planteolje. Ok, neste er ikke et spørsmål, men det er en kommentar fra Knut Sørgaard. Vi er med noen fra Bane Nord også. Det tar vi jo til etterretning. Det er supert at også særligheten Knut er med da, fra Bane Nord. Mm. Men det ser ut som at det er noen flere i tillegg da. Mm. Nå nærmer vi oss slutten altså. Vi har vel brukt 3 av de 4 minutterne kanskje nå. Hvordan er universell utforming håndtert? Igjen et veldig bra spørsmål. Universell utforming er jo et tema som også er løftet i denne gatenormalen her, og vi viser jo standardløsninger. Det var jo veldig liten den jeg viste, den holdeplassløsningen jeg viste ved Ring 2, men den er jo egentlig normark også for hvordan man har universell utforming ved en holdeplass med ledelinjer og den taktile merkingen. Og vi har i normarken vi har, og det normarket jeg viste for Kumlokk, inneholder også en normgivende standard for hvordan man skal bruke universell, altså taktil merking i forbindelse med et gangfelt. Så vi innarbeider jo dette her i stort sett mesteparten av det vi gjør da. Også viktig er jo at, jeg nevnte jo den overvannshåndteringen som vi har gjort i Torvald Meyers gate, hvor vi har disse ganske grunne rennene. Det er også en taktil merking, for da vil man jo føle at nå går man den retningen her. Så vi prøver i større grad å se ting i sammenheng og gi normgivende prinsipper for det, for vi varetar det, i hvert fall i nye prosjekter. Ok, dette blir nok dagens siste spørsmål. Er børekrav i gatenormalen noe som må fraviksøkes i bymiljøetaten hvis de ikke innfris? Nei, du må ikke søke som en fraviksbehandling som når du er på et skallkrav. Det er akkurat likt sånn som Statens vegvesen praktiserer det. Mm. Ok, tusen takk. Jeg tror det var det vi rekker å svare av spørsmål. Mm. Men kanskje man kan sende deg e-post hvis det er noe man fortsatt lurer på? Ja, gjør gjerne det. Får nesten ikke noe e-post for tiden, så nei da. Nei da, men jeg kan i hvert fall formidle videre til de fagfolkene, for det at ja.
vi er, altså Bymiljøetaten er jo en stor, stor veieier, og vi er mange som jobber med ulike temaer, og jeg kan jo ingenting om noen av det, men jeg vet hvem som jobber med det, og det er bra. Tusen, tusen takk. Dette var kjempebra. Ja. Ok. Hvis dere har lyst til å se denne bylunchen opptak, så kan dere gjøre det på YouTube. Statens Vegvesen har der et eget område og en spilleliste for bylunch. Så der kan dere gå og se tidligere bylunsjer også. Og så var det altså neste bylunch da. Den blir ikke om en uke, som det står blant annet på Facebook. Det skal vi rette opp i dag. Den utsetter vi til 15. desember. Og da er temaet ny regulering av elsparkesykler og annen mikromobilitet. Det er det jurist Anette Hauge fra Statens Vegvesen, myndighet og regelverk, som skal fortelle om. Tusen takk til Rune Jøs, og tusen takk til produsent Geir Otto Molstad, og til Odd Erling Botten og Ana Kastratovic Johansen for hjelp til markedsføring og planlegging. Jeg heter Torsten Bremseth. Tusen takk for nå, og så håper jeg dere får en fin dag videre. Ha det bra.